årsresultatet her, så er det ingen grunn til å juble for noen av oss. Jeg vil derfor sterkt anbefale at det ikke gis noe lønnstillegg til de ansatte i år. Og jeg håper vi kan behandle denne saken raskt, for en representant for de ansatte sitter akkurat nå utenfor her og avventer vår avgjørelse her og nå. I tillegg vil jeg gå inn for at heller ikke vi i ledelsen bevilger oss noe lønnsøkning i år. Av hensyn til den uheldige signaleffekten det kan ha overfor de ansatte. Kommentar, Tore? Nei, jeg vil bare si at jeg er helt enig. Kai? Nei, med det resultatet så vil det være helt uansvarlig å gi lønnstillegg i år. Er det ikke penger, så er det ikke penger. Full oppslutning fra min side også, det skulle bare mangle. Det er hyggelig. Da vil jeg gjerne takke dere alle sammen for et enstemmig vedtak her. Så går jeg ut og informerer de ansattes representant om hva vi har blitt enige om. Tullig, bare en liten kommentar. Ja. Nei, jeg synes det er flott at ledelsen viser ansvar her og avstår fra lønnsøkning. Det forsvarer jeg absolutt. Men på den andre siden så skal vi ikke se helt bort fra at salgsavdelingen i fjor tross alt hadde en omsetningsøkning på over 10%. Og siden jeg er direktør og ansvarlig der, så synes jeg ikke det ville være urimelig med en aldri så liten påskjønnelse. Ja, la oss si 400 000 i året vil være passet. Ja, men nå har vi nettopp blitt enige her om at ingen i ledelsen skal ha noen lønnsøkning. Jo, jeg vi ble jo enige om det. Ja, nei, altså det er helt klart. Ikke misforstå, men det er bare at jeg synes jeg fortjener høyere lønn. Jo, men nå har vi gjort et enstemmig vedtak her, har vi ikke det? Jeg vil ha høyere lønn. Ta det med ro. Nei, jeg vil. Ta det med ro. Vi har ikke ro. Ja, men de skal ikke få. Det er bare meg. Hør på meg. Hør på meg. Ja, det finnes ikke penger i firma. Gjør det. Ja. Jeg vil ro deg ned da. Ikke skrik sånn da. Ro deg ned. Vi må jo kunne snakke om dette her. Nei, vi kan ikke. Det er bare noe du sier. Det er bare glemmer det. Jeg vil ha mer da. Ok. Vi gjør et unntak her. Du får dine 400 000. Ja. Men det sier jeg deg. Ikke et ord til noen utenfor disse fire veggene. Greit? Hvor er han henne? Står der borte. Det er ikke han, han hadde det.